kommer de med store dunger. Står i kø. Hva så har vi som siste? Viking. Ja. Nei, vikinger. Vikinger. Ja, vi er 3 her. 4. Hva du har som agn? Makrell og sild. Av og til så har vi rødt kjøttpølse. Det spiser som regel opp det. Du, hvor mange ongler er det på en sånn hest da? 250. Ja. Og nå som fisker nå, så biter du nesten på alle? Ja, nesten. Ja, tenk. En kjempegivende jobb det. Det er bare å Ja, hive det opp i kjellet, alle mann og mus. du trenger egner da, skjønner jeg. Ja. Kan han få betalt for en sånn stamp? Nei, det er ingenting. Nei, det er 200 kroner stamp. Ja, hva du hefter på en sånn stamp? Den som er snar, han kan egne på en time. Ja. Ja.